President. Representanter for den rød-grønne regjeringen har i dag gjort et stort nummer av at de har en god distriktspolitikk, og samtidig med at et annet regjeringsalternativ vil være en katastrofe for Distrikts-Norge. Det forundrer meg litt. Jeg representerer en del av Distrikts-Norge, nemlig Nord-Trøndelag, og der er det mange yrkesutøvere som ikke er særlig fornøyd i dag. For at vi skal få mennesker til å bo i distriktene, er det viktig at de har noe å leve av. I distriktene er mange arbeidsplasser knyttet til landbruket og skognæringen. Det høres vel ikke særlig bra ut når SV-ordfører i Namsskogan, Kari Ysgård, sier at dagens politikk, og hun snakker da om rovdyrpolitikken, kan ikke fortsette der bøndene seigpines. Senterpartiordfører Vigdis Hjulstad Belbo i Snåsa er så fortvilet at hun nå sender brev til kongen og ber om hjelp. Hun sier, sitat, «Situasjonen for den sørsamiske tamreindrifta er nå dramatisk på grunn av meget store rovdyrtap over lang tid. I mange år er dette budskapet blitt formidlet til regjering og storting uten at løfter om å iverksette tiltak er fulgt opp. I vår fortvilelse over at ingen virksomme tiltak blir iverksatt, ber vi Hans Majestet Kongen om hjelp.» Sitat slutt. Jeg kan ikke skjønne at særlig Senterpartiet, som påstår å være garantisten for levedyktige distrikter i Norge, er fornøyd med den utviklingen. Det må sies å være noe besynderlig at en Senterpartiordfører må be kongen om hjelp i distriktspolitikken. Det kan ikke være noe Senterpartiet i regjering slår seg på brystet for og er såre fornøyd med. En annen stor inntektskilde i distriktene er skogen, vel å merke når den drives. Skognæringen i Trøndelag er tredje største næring og den største eksportnæringen i regionen. En stor hindring i den næringen er praktiseringen av INON, altså inngrepsfrie områder. Mye av gammelskogen mangler i stor grad utbygd infrastruktur, og den hogstmogne skogen holder på å råtne på rot, mens skogindustrien sårt trenger tømmer. Høyre er også for særlig verneverdige områder skal bevares og tas vare på, men mener at reglene for inngrepsfrie områder må defineres på nytt. Det kan umulig være god nasjonal politikk å la god skog råtne på rot når den kunne vært en del av verdiskapingen, og samtidig ny skog gitt muligheter for større CO2-fangst. Høyre blir ofte angrepet av regjeringspartiene for at de vil rasere landbruket. Det er viktig at Høyre ønsker en annen landbrukspolitikk. En politikk hvor i større grad pengebruken kommer de aktive utøverne av næringene til gode. En politikk med redusert detaljstyring fra statlige organer. En politikk som i større grad stimulerer til produksjon og verdiskaping i distriktene. En politikk som gjør at dagens samdrifter i melkeproduksjonen får rammebetingelser sånn at den overlever, og ikke i stigende grad som i dag må legge ned på grunn av rammebetingelsene og tilskuddsordningen. Jeg bare spør, hvor er det blitt av garantisten for god distriktspolitikk?